poco anch'io, non è che ti la faccio. Du får ju bli med defensivt hemma så. Kritik. Och Malek klarar ju löst ett timme, så då vill jag ha lagt upp. Det vi kan finne Alex.
Stäng i mellomrom! Stäng i mellomrom! Nei, det er så vanskelig valg det der! Skru deg! Nei, gutta! Nei, Theo, du trenger ikke gå så høyt. Bare hold bredde, og så lar vi de to sette. Dere to pluss Alex må bare spille de to spissene. Og pluss Anders, hvis dere trenger. Så går Mats og Håkon litt høyere og drar med seg de to sentrale høyere. Du, men da, du skal egentlig gi den. Kom på den da! Det er klar! Det er neste! En til! Nei, godt løpe, Hanstad! Så holder jeg deg rett venn, så sitter du på feilvendet. Gutter! Hanta og Håkon. Se mellom Håkon! Ole, dere er fint. Nei, nei, nei. Anders! Dere fire! Du, Brigham, Kjetter og Alex mot to! Jeg blir her, Theo. Hvis de kommer inn med kamp, da blir du ledig på utsida. Hvis ikke, så tar kampen her. Nei, Ole! Nei, Anders, kom nå da. Steng inn seg, Stavak! Anders, ikke dytt den ut der neste gang! Rolig! Tvetter er der, og så forbi Tvetter eller Alex! Ta den opp! Kom nærmere! Theo, kom høyere litt her. Alex og Anders. Bra. Helt vanlig 4 mot 2, gutta. Ja, ja! Hei, ja! Det er tempo i det hvis vi kan. Ikke for lavt, Peter. Må kunne passere linja. Bra, Alex. Anders, ta steg opp litt. Folk som vil gjennom da, gutta! Hei! Der borte! Flere må være på tur igjennom! Rolig, hei, hei. Nei! Peter, du får blikket hit da! Tore, du må bare se deg rundt. Hvor står forsvaret? Må den falle ned, Mats. Løs det der inne, 4 mot 2. Får du på utsida, og så Kjetter, hvis han ligger litt på her på utsida av han der, så kan han ta med seg opp hit hvis han trenger. Vi må ha treffe på foten! Anders er det Alex da, Kjetter! Låsa var han i!
rolig. Fire mot to! Ander, kjøtt deg litt opp, der så er du forbi! Alex, du frikk! Håkon Puccia! Lås han stopper, Eddie! Da er det 4 mot 2 der ute! Lås han stopper! Ja. Flere på vei gjennom Anstad! Kom ut! Kom ut! Yes, da er vi! Ja, det er greit. Så stikk da! Bravo! Hemmi! Jeg tror ikke du må komme for langt imot om det å ha ballen. Avstander! Alex, vil du ikke igjen?
Trykket til deg, Mats. Spille, spille. Vær spillbar igjen. Melder på Alex. Opp med blikket. Vi kan spille til Alex. Mats, hvem blir her oppe? Alex, ikke gå imot. Den må ikke gå imot deg. Hvem blir oppe? Det er hans stav. Finn hans stav. Finn hans stav. Nei, kom inn da. Helt ned, you boys. Helt ned. Du ser ikke møte flere mann på henne. Jeg skjønner hvis det går folk innpå. Stor til deg selv, Stavak! Det går lenger! Han sier at jeg skal bøte meg. Nei, jeg er fullt av deg, du skulle lete. Skyt!
de to... Mats, kom opp! Hele veien, Mats! Tidlig nok til å bakrommet stort nok, så kan det gå likevel. Hva er med? Se om du kan vise deg mellom. Hva er det? Hva? Rael! Rael! Vi må få bak på innsiden av spissen! Hva skjer? Ut av press! Hva er stopp og stopp? Jeg sa det til en steg ut! Markus! Blikk! Veldig linje! Alle et steg ut! Sett her! Kan vi gå? Vi går! Anders høyt! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra! Skyt! Skyt! Skyter når vi kan! Hanstad! Hanstad! Skytt med Håkon! Håkon, skytt på kant! Hanstad, du går inn med en som indre løper! Hva er det, Bollo? Sett inn presset! Han tenkte med A-laget i dag. Ballevi! Ballevi! Men Håkon, vi må ha tid på å løpe når Blink kommer opp! Hva starter løpet? Hei! Stå bak! Nese der! Stå bak! Men Anders, hvis du tar ett steg opp neste gang, så kan du dytte der, og så dytter du rett opp på Alex. Ottese! Kom igjen da! Blir for lav! Må ikke frem deg, Elias! Kan vi spille litt til? Avslutning! Kappel opp! Alex! Petter! Hvis du får Anders midten her opp, og dere ligger sånn og de ligger sånn, så er det bare kort passning til Anders, og så rett gjennom. Hvis Anders ligger helt der nede, da rekker han ikke å spille gjennom. Nei! Anders må komme nærmere linja, og så treffer han Alex. Petter, kan du spå her første stolpe? Gå! Ha rygg der! Fyll opp! Ja, treffer! Ja, du har blått! Hekt på topp! Mats!
Løpe på utsida av han der. Anders kan dytte deg hver gang hvis han bare tar ett steg til opp. Anders, bare ta han med ett steg til opp. Ett opp. Og nå er enten en av innerløperne blir ledig nå snart. Da er det Hanstad nå, Kjetter, hvis du vil løfte blikket ditt. Men Anders, gidder du å ta ett steg til opp? Ja. Ja, Markus! Nå stikker jeg! Vær sentralt! Vær sentralt! Passa, passa! Ikke la gå foran nå, dere! Passa! Ja, Hansta! Ja, boys! Slipp det! Nei, vinn nøye nå! Led ut! Led ut! Led ut, boys! Led ut! Kom inn nå! Du må inn! Hei! Motsatt kant på ballsiden! Må ned og inn! Løs opp! Treffe! Thank you.
Kjem kommer rundt! Kjem kommer rundt! Det bra, hjelpa! Hjelpa! Ja, nå si fra, Theo! Johannes, bare vær tilgjengelig der, ja. Johannes! Kom, snur oss, boys! Snur oss!
Petter Håkon! Johannes, du må bli med! Victoria er jo der inne! Neste mann! Jeg er ikke lov til å prøve, jeg må ha bort. Bare sette fart på den også. Simon Mats! Det ser du for ut. Ja, litt inn i banen i alle fall. Lavre Mats, lavre, lavre, lavre! Å, Hammy! Følg Johannes, følg Johannes! Hammy! Ja! Ja, her! Å, gutta! Skit! Bak! Sete, Hammy der! Vinner!
ikke på de strukturerne. Følg etter jo! Lim ut! Steg opp da! Pusselinne! Låsa inn i banen der det skjer. Låsa inn! Låsa inn! Låsa inn! Tru rom! Tru rom! Dra gjennom henne! Dra gjennom! Fylle på! Kom opp! Nå skal du få den! Johannes, bli med Ove! Følg med din! Du må jo være klar på å gå gjennom da, så Karl bare kan slå rett i bakom. Kom igjen! Det er to med to!
Abdo! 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 Abdo!
Kontakt, Pollo! Pollo, oppnå kontakt! Oppnå kontakt! Theo, bak! Theo, ned! Theo, bak! Ned, inne, kom! Theo, helt ærlig, neste gang så sprinter du ned! Så ikke Carl blir alene her bak! Eddie, sell drummer! Det er jo løpet litt dårlig.
Fint det! Ta ut i boks! Inn i boks da! Hei! Follow! Vi kan ikke ha Sander og Drøm der ute! Johannes! Johannes! Yes, Johannes, bra! Hele veien nå, hele veien nå! Gå inn på innsida, Victor. Eddie, kom igjen da! Har vi sikringen? Rolig! Massan, hvor prater du på den balla? Jeg tror jeg ville lagt litt på deg. Massan! Sentralt først, Petrin! Ikke til at... Spilt igjennom.
Rolig. Og så jobber du, Johannes. Ikke gi deg for deg nå. Johannes, du ikke ferdig! Johannes! God ball, altså. Herregud, det god ball. Bravo! Bra, Abdullar! Kompert! Bare trekk kompert! Ja, så må du hjem igjen da, Håkon. Jeg skal bare! Vinner! Nå er det Håkon! Omstille litt da, bare. Bare. Nei, ikke på han. Rand i boks! Fint, Elias! Han er jo sprøv på tingene i boksen. Fantastisk, ja. Løp! Hopp han! Ja, nå løper han. Ta corner! Jobbe, sånn!
Han også! Du også! Der, se han deg! Og så må dere omstille offensivt nå! Hvem må spille? Se rundt deg! Åh, oh, gledelig! Petra, Karol! Nå så kommer du rundt da! Hvem er der? Nei, kom igjen! Karol! Ja, spill bare igjen, Jonas. Ny bevegelse! Hold! Spill det! Sitt! Hans da. Kom igjen, kom igjen! Victorio! Kom igjen, gutta! Sjamp, kommer du over? Kom litt over! Yes, yes, yes! Kom igjen! Riktig sivå! Ja! Bra! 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 Må vi... Alex, melder deg på, stikker du altså? Det er helt sykt! Kom igjen, Alex! La deg rett foran deg, vet du! Ja, la deg! Bra løp! Ja, nå frem, så er det fint. Bra, Carl! Ja, det er litt iske. Ja, la den komme så fint der. David! Balansere litt, så hold Alex oppe nå. Bare så en av dere holder alltid. Nå må jeg teste. Folk i boks! Nå sa! Johannes balanse.
Elias! Herlig, Elias! Fint, Elias! Det är inte lugnt.